velkommen til en ny episode Strikk på landet. Vi sitter fremdeles her, vi. Barbro og jeg, ja. Ja. I et nydelig vær. Det handler ikke om vær egentlig, men vi har fått veldig mye snø. Og det veldig fint ute nå. Ja, det så fint. Kjempefint. Og vi som fra innlandet, vi jo vokst opp I sånn masse snø og sånt. Men her ved kysten så det vi ikke bortskjemt med sånne syn som vi har rett ut vinduet akkurat nå. Nei. Så, og når dere ser dette her, så har det allerede snødd litt I episoden, fordi ja. Jeg har vært ute med kamera. Det en av de første tankene mine når det snør. Åh, jeg må filme. Satte oss ned på kjøkkenet her og skulle spise fisk. Ja. Og da kikket jeg bare ut vinduet, så oi, sa jeg bare. Det var sånn der, åh, for et vær. Og det var nydelig, altså. Det sånn sol der, litt sånn ferd med å komme frem, og ja, vet du, det fantastisk. Man blir litt lykkelig når det sånt vær, og vi har jo heller ikke vært sammen sånn ordentlig på ganske lenge, så vi hadde masse å prate om I dag. Veldig koselig, og det å sitte sammen, det har jo blitt et tema egentlig, sånn der, før og etter korona, det der med å sitte sammen på skjerm jo en fin erstatning, men ingenting kan slå det å sitte I samme rom. Nei, det ikke det, altså. Det sånn der, det å få lov å være sammen og gjøre ting sammen, det samme som... Folk sier det at ja, jeg får ikke til, men jeg finner det på YouTube. Ja, men jeg får ikke til på YouTube. Nei, helt sant det, for YouTube forteller ikke hva du gjør feil. Nei, altså. Det blir ikke toveis kommunikasjon bestandig på samme måte. Det er samtalen som jeg synes veldig ordentlig. Da. Ja. Så. Og så det mer energi når man møtes sånn, så ja. Når vi sitter her sammen, så får vi, og dukker alltid opp ting vi ikke visste kom til å komme. Ja, alltid det. Vi snakker jo ikke sammen før vi begynner. Nei, vi har jo en viss plan da, men hvis man snakker sammen om alt, så mister man energien. Ja, ja. Men altså, dette her jo da, for de som måtte se på første gang, det glemmer vi ofte å tenke på. Det, ja, ja. Men her det altså på YouTube, vårt hjørne av YouTube, som handler mest om strikking og mye om hekling også, når du har ordet, og mye om søm. Ja. Og vi har jo våre favoritter. Det hender at jeg tenker at jeg burde... At jeg føler et ansvar, da, at jeg må liksom inkludere alle designer og alle hensyn og alle ønsker om alle preferanser, men det, vi bruker nå våre. Nå kommer jeg forresten... Ja, for I min verden så går det på det jeg liker. Ja, og dette her gjør vi fordi vi synes det artig. Mm-hmm. Og hadde vi ikke synes det, så hadde ikke du kjørt ut I det snøværet som det var I dag. Nei. Nei, for det et stykke å kjøre, og ja... Men du, nå kom jeg til å tenke på... Det var verre å kjøre I dag enn kjøre kolonne på Hardangervidda, for å si det sånn. For det, fordelen på Hardangervidda at når du kjører kolonne, du har brøytebilen foran, men det har vi ikke her. Nei, det brøyting, det tar litt... Det en ikke tilstedeværelse. Det to ting jeg tenkte vi kunne begynne med, sånn, I tillegg til at det selvfølgelig nå vi går inn I adventstida og alt det her. Jeg har finnet fram nissene og begynt å pynte til jul. Vi kan jo si det at jeg har noe ekstra greier på gang I desember, og så kan jo du filme litt hvis du vil og orker og sånn. Men det kommer noen sånne bonuser som ikke har så mye med strikking å gjøre, I hvert fall fra meg da. Allerede nå om litteratur. Ja, så skal jeg ut på tur, og da blir det alltid litt. Veldig gøy om du filmer litt fra Sørlandet, for der vi jo ikke så ofte med kamera. Nei. Du har gjort det litt før, men også Lillesandområdet. Men fremover I desember nå, det blir ikke noe vlogmest, det har vi gjort en gang, og det var mye arbeid, og jeg glad jeg gjorde det. Det hender at jeg ser på det. Det går faktisk an, det en spilleliste, så hvis dere ser på spillelistene våre, så det en som heter vlogmest, og der det en episode hele desember, hver eneste dag I 2019. Før. Ja, så jo Britt Arnils verden, vel på YouTube. Hun snakket vel om å ha hver eneste dag ja. Fra 1. Til 24. Desember. Ja, det sånn. Så hvis du har lyst til å se på noe hver dag, så kan du gjøre det. Hvis ikke, så har du jo Strikorama, som har hver søndag. Ja. Men det gjør jeg hele året. Ja. Og ære være de som gjør så mye, altså. Det må jeg si. Det mye jobb. Ja, for meg som på, har en jobb ved siden av, så har jeg ikke sjans. Men 2019 så laget vi hver eneste dag. Og da hadde vi også hilsninger fra mange podcaster. Ja. Så hvis dere har lyst til å se det, så det mange artige hilsninger. Noen sang, og noen stod ute og inne, og det var masse artig. Men jeg tenkte jeg får to ting jeg ville nevne før vi begynner å snakke om stort sett det vi har på pinnene. Siden det vi ferdige med, det snakket vi med episoden som allerede har ligget ute. Yeah. Men vi har en samstrikk som handler om designet til Wenche Roald og Anne Kjerstin Hegdal. Og de har vel det felles at de har mye koftedesign, men også andre ting. Og alle designene med. Og først så sa vi sånn ut I januar på en måte, men da vi på strikkehelga så sa vi nei, folk strikker mye julegaver og sånn, så
Og så det mye store design på en måte, så vi har sagt frem til og med påske. Så til og med første påskedag, var ikke det vi sa? Ja, det var vel det. Så vi trekker annen påskedag, vil jeg tro. Ja, det kan vi komme tilbake til, men det blir i hvert fall enda ganske lenge, så må gjerne bli med på det. Og jeg har laget sånn tråd på Ravelry med skravletråd og ferdigtråd, og vi har en egen Facebook-gruppe for det. Jeg glemte en ting da vi hadde ferdig prosjekt, for jeg la noe på gulvet. Så kan, skal, for dette, denne det episoden blir en slags del 2 av den forrige. Ja. Og vi rakk bare å ta hva vi var ferdig med, fordi vi har ikke vært sammen på en måned, tror jeg, og laget episode sammen. Vi hadde en strikkehelg som egentlig kunne kalles for en kurshelg, og vi finner ut at vi skal skifte navn. Ja. Og der hadde vi ikke, jeg laget en episode med Kjerstin Hegdal, men vi rakk ikke å liksom vise hva vi har gjort. Men noe av det jeg har gjort, jo at jeg har strikket en del babytepper. Jeg prøver å ikke strikke så mye sjal, litt mer babytepper, og her et som har blitt ferdig. Skal vi se. Det like fint på begge sider, det jeg litt stolt av da. Men jeg skjønner jo at jeg ikke designer, for det som skjer når man gjør den metoden her, at det blir litt skjevt. Du heller litt mot den ene siden. Det synes ikke er noe problem med teppet som du ikke skal henge på veggen. Ja, men du tar jo bort en gang, ja. Nei, jeg fikk ikke helt vekk. Jeg fikk vekk litt, men ikke helt. Men det her er finull og ask i en blanding, og to av fargene har jeg farget selv. Nå sitter jeg veldig sånn langt inn i... Men dette blir jo samme problemet som når du hekler. Ja, det er nok det. Fordi at da hekler du mellom maskene, og da vil du aldri ha det over hverandre. Nei, fordi at jeg ville ha disse høla over hverandre. Men da skrur det seg litt. Men da hekler, må du jukse, tenker jeg. Jeg tror at jeg kunne løst det problemet ved å ha noen masker i enden som var riller, kanskje. Nei, dette her blir et matematikkspørsmål som jeg ikke... Det vil du ikke kunne gjøre. For de som har laget teppemønstre og sånn, de har gjort det på skrå, for Helen Stewart har det, har jeg skjønt. Du må flytte... Jeg må flytte hølet annen vei. Du må flytte hølet annen vei for å få det til. Men da må man tenke mye mer, ikke sant? For da må det helst. Ja, det må du. For det jeg har gjort her er rett og slett to rette sammen og et kast. Når jeg skifter garnet, det er da det blir så fint at ikke det er noe frem og bakside. Så jeg har hatt veldig mye, jeg har koset meg når jeg strikket det, og det har vært et høstpledd, fordi det er sånn blomkarsefarger. Og det var så deilig å sitte og strikke, og jeg elsker finull, det er noe bare sånn. Så det hvite er ask, jeg vet ikke hvorfor jeg ikke tok hvit finull, jeg tror jeg gikk i surre, jeg husker ikke helt. Når jeg farger, så er det ikke alltid jeg husker etterpå hva jeg farget. Ja, ta vare på banderolene. Ja, gjør, men det hender at ting ligger i samme her, og så... Merker de, og... Nei, du er litt mer systematisk sånn enn meg, men det er jo ikke så farlig, for ask og finull går helt fint sammen. Og dette her ble større enn et babyteppe. Det er mer som et barne eller junior. Ikke vet jeg, ikke har tatt målet heller. Men jeg legger det i kassa. Jeg har faktisk gitt bort noen babytepper. Har du det? Ja. Ja, for når jeg begynner å strikke så blir det jo en del. Og så det ene som jeg strikket i det sånn knallrosa. Tror du synes viktig de fargene? Mørk, burgunder og sterk rosa. Ja, det synes jeg var skikkelig fint. Strikket i merino. Fine. Stemmer det? Fra Drops, apropos... Baby Merino, tenker jeg. Baby Merino, jeg klarer aldri å si det rett. Og det ga jeg til en nabo, som fikk jeg litt av jente. Så det er i bruk. Det var litt koselig å vite at det er i bruk. Ikke bare ligger i mine esker og kasser. Ja, det er kjekt, jeg har litt. Men altså, du må ha litt i gavekassa, vet du. Ja, men mens jeg strikker det, da jeg strikket det, tenkte jeg at det har vært... Ja. Men så ble det en gave. Jeg hekler det da, fortsatt på savene. Nå har jeg passert, jeg er vi på rute nummer 25 av 54 på teppet. Ja vel. Så jeg er jo halvveis. Så jeg hekler. Hekler og hekler. Skal vi se. Hvor alle er den? Nei, det er ikke den. Du har nå, du driver og tester ut litt det der med nesten som montering på en måte, eller forskjellige måter å hekle. Ja. Ja. Metoden er jo den samme, men du hekler mindre... Ja, for nå har jeg... Dette her lagde jeg mønster på. For det er jo egentlig teppet ditt, men det teppet ditt er heklet ett. Ja. Men det her er heklet i ruter, så det ligger mønster på. På Ravelry. Og det er det flere som hekler. Ja. Og det er litt sånn... Det er veldig ordentlig da, fordi at jeg bruker opp all finhullet. Av rester av finhull, så går det jo bare... Og da bruker jeg... Altså restene, fordi at det er heklet i Blåfjell, det garnet av det teppet ditt. For det kjøpte jeg jo. Og jeg har fortsatt igjen til et teppe til.
såpass. Ja, dette her, det her i hvert fall til dette, pluss at jeg enda litt til. Altså, jeg kjøpte jo bare masse. Ja. Når jeg fikk blåfjell til 10 kroner øster, så jeg, ja, det så sant. Du gjorde et kjempekupp. Ja, det, det var et... Nå snakker vi igjen fabrikkeutvalget på Veblundsnes. Ja. Ja. Så de som er, bor i Rogaland jo veldig heldige, da, for de har jo tre stykk ganske kutt. Ja, det jo... Og så hekler jeg jo restene av det, hekler jeg til hjerteteppet. Restene av restene? Ja, og her bruker jeg restene av et annet teppe, som var litt lysere grå. Og nå bruker jeg altså mørkere grå, for dette her fra julekofta mi i fjor. Og der hekler jeg jo rester. Og når restene blir små, så blir det rester. Det fint det også. Ja, jeg synes det blir innmari ålreit. Så her er det forskjellige farger, ja. Men jeg prøver å bruke rester av gul til ruster av gul. Ja, så bruker det litt. Sånn, så ikke det blir så blått på rødt og litt sånne heftige farger. Ja. Det gjør jeg. Så her hekler jeg. Har du en følelse at det flere som hekler corner to corner nå? Ja, jeg tror det det. Ja, jeg tror det det. Så her er jo rester. Og her er jo sånne små rester som jeg bruker, og da hekler jeg bare den grønne der. Og så jeg finner frem en annen grønn enn som jeg fortsetter bare med, når jeg er ferdig med den. Mm. Så jeg pleier å begynne på det minste nøste da, og så hekler jeg. Og her er den ene brune, her var det en liten bit av det. Så nå har jeg finnet frem en ny bit, slik at jeg skal hekle de to sammen i hjertet. Og her har jeg dette, det som er igjen fra den var en kone, dette er det som er igjen fra konen etter julejakka mi. Hvis noen lurer på hva en kone er, det, så er det en sånn kjegle. Kjegle, ja. Ja. Mm. Ikke en kone, liksom. En kjegle. Ja. Mm. De kalte jo det kone. Hvorfor kalte de det? For at koner ser ut som kjegler. Ja, vi har jo en sånn... Altså, vår naturlige bit er at vi er smal oppe og lang nede. Gutta er smal nede og lang oppe. Så vi er jo egentlig en kone. Jeg tenker litt på det merkelig navn. Ja, men vi er jo egentlig en kone. Det er jo det vi er. Det heter kone på engelsk også, gjør du det? Ja, det er ikke alle som er sånn. Men det er ikke kone, er det... Ja, nei. Ja, skal vi... Ja. Det er min tur. Det var de to teppene jeg driver med. Jeg har noe teppe mer da, og det her har jeg holdt på med en stund, og det har jeg strikket ganske mye på egentlig. Se på det her. Det er helt nytt. Ja, det er kanskje ikke du har sett i det hele tatt. Nei, for jeg kjøpte mønster for en god stund siden, og så tok litt tid før jeg begynte, for jeg begynte på et annet først. Det her heter, det fra Camarosa, og heter... Teddys teppe, og da må du kjøpe det sammen med garn, så det er ikke på Revler eller noe sånt, det er inne på Camarosa sin side. Mm-hmm. Eller sånn som jeg har kjøpt det hos Yvonne på kaffebrenneriet. Så bruker jeg økologisk sommerull, som er merino og bomull, så det er veldig sånn, det er sånn sommerteppe da. Ja, mer... Ja, men du kan jo strikke det i andre ting også. Mm-hmm. Og så vil jeg ha litt sånn artige farger. Jeg vil ikke strikke rosa eller blått, jeg vil strikke rosa, blått og gult og grønt, sånn at det er litt av hvert da. Og det her synes jeg er veldig morsomt. Så i starten satt jeg og kikket på mønster hele tiden, men så nå kan jeg det jo utenatt, for nå klarer jeg jo teller liksom hvor mange masker er mellom hver gang jeg feller og sånn. Så det her som sitter litt med det, over tid på en måte, så lærer man seg det. Og jeg tenker jo at det her kunne jeg jo brukt mye restegarn og tenkt så mye morsomme ting kunne fått av det. Mm-hmm. Så Teddys teppe fra Camarosa, det er utrolig enkelt. Det ser jo ikke så lett ut, men det er ikke vanskelig, altså. Det er rettstrikk hele veien, eller? Riller, ja. Rettstrikk, som du sier. Og så er det jo der tre masker sammen. Og der vil jeg si at det er veldig kjekt å ha sånn. Nå sitter du litt med sola bak det her. Ja, ja. Jeg ser at kameraet strever litt. Men, ja. Du sa i en sånn bisetning en gang, tre rett sammen, så det er litt vanskelig. Det var da jeg holdt på med gips, tror jeg. Jeg strikket et sjal helt til jeg hadde tre rett sammen. Det klarte jeg ikke. Så sa de, ja, men du tar bare strikker to. Nei, du sa, du tar en maske løs av, strikker to, så drar den løs over. Ja. Og de sa du som sånn der, by the way, holdt jeg på å si, en domsnakk engelsk, men og det var kjempesmart, for dette er, ja, vi må gjøre noe. Det er veldig, veldig fort gjort å og miste en maske når man sitter ikke tre sammen, og det blir jo ikke bra. Så takk for det. Det kunne vi laget en video på, som var i 20 sekunder. Janne viser hvordan man strikker tre masker sammen. Ja, for det har hjulpet meg så mye, og det gjør at jeg er tryggere på at jeg ikke glipper opp noe. Ja, samme som du gjør hvis du altså, seks rett sammen.
Altså hvordan gjør du det? Ja. Altså du plukker av fire, og så strekker du to rett sammen, så drar du bare de andre over. Ja, så flytter du den tilbake igjen på høyre pinne. Altså det er jo mye enklere å gjøre det sånn. Eller hvis du har seks vrang sammen. Ja. Dette her jo kunststrikk. Ja, men da... jeg har ikke møtt den hos det. Nei, nei, men det kunststrikk. Rein kunststrikk. Mm. Og da snur du bare strikketrøy og strikker de rett sammen i stedet. Ja, akkurat. Mm. Så det jo løsningen du kan gjøre. Ja. Skal vi se. Ja, jeg hekler da korn til korner. Og da hekla jeg teppe i vinter. Ja, det var i vinter. Jeg ga det bort i barselgave til en nabo, som for øvrig niesa av mannen min. Hun fikk baby, og da hekla jeg et enkelt teppe i filetekling. Tenkte ikke noe mer over det, hekla bare det. Brukte opp litt garn. Og så er det ei i husflidslaget som begynte å hekle samme teppe, men med håndfarka garn. Og så tenkte jeg, det der og der, det kan vi gjøre noe med, tenkte jeg. Så jeg la opp til, begynte å hekle det i korn til korner. Samme teppe, i samme mønstre. Og det jo superenkelt. Og så tenkte jeg, dette må da være et bra mønster for nybegynnere i korn til kornfilet. Fordi at her er det så, det er så systematisk hekla. Ja, det er lett. Og det er lett å følge mønstret. Ja. Og det er lett å se hva du gjør feil. Mhm. Så jeg har lagd en liten snutt med starten på det. Men jeg skal lage en mer, bedre video. Nå snakker du om din egen kanal på YouTube, som heter Janne Via. Jeg skal lenke til det, bare sånn at, for vi snakket om det i forrige episode, men det ikke sikkert at alle har sett det. Så den underveis nå, og der begynte jeg, når jeg begynte på den nye, så tok jeg bare og hekla det gult. Mm. For å få litt kontrast på garnet. Så det, tenkte jeg at dette her var en grei metode å bruke til starten på korn-til-korn-filet. Mm. For dette her kommer jeg til å legge ut video på hvordan du hekler det, og så kommer jeg til å legge ut beskrivelse. Det som jeg synes litt gøy, som kanskje ikke har den breieste målgruppa, det at du strikker og hekler ting som liksom litt på siden av det som veldig mange gjør. Så korn-til-korn-filet kjenner jeg ikke mange som gjør, og nå har du tatt et steg videre. Nå det korn-til-korn-filet. Mm. Ja, det synes jeg veldig artig da. Fordi jeg klarte å lage en feil. Ja, jeg hekler jo ikke det så mye selv, men jeg synes det gøy at du driver og eksperimenterer. Ja, så det... Så hvis noen ser på noe og ikke skjønner hva vi snakker om, så se på videoen og google corner to corner. Corner to corner. Så jeg har tatt i bruk juleposen min, vet du? Ja, så systematisk har ikke jeg at jeg har... Så nå er det å bruke julepose. Jeg har ikke tatt på julekofta enda. Den har ikke tatt. Men, adventskofte kan jeg bruke den hele. Jeg har lilla og grå, ja. Så den kan jeg bruke hele året. Ja, har du noe mer da? Ja, for du skjønner, det hender jo at jeg jo sitter litt sånn som deg og finner noe jeg liker, og så tar jeg det litt videre. Så hvis du ser den her, så skjønner du at det her har en sammenheng med det forrige prosjektet. Ja, kult! Men det var litt tjukt garn i forhold til pinnen, kanskje. Ja. Men samtidig kan det være greit å ha noen tepper som litt stødige også, tenker jeg. Mm-hmm. Så tenkte jeg, da jeg har sett bilder av på nett, at det bare var to farger. Så tenkte jeg at det ville jeg prøve på, så det her jo da Hobby fra Viking, tror jeg, heter det. Det sånn tjukk ullgarn, og dette her det ligger bort på det, Arctic, tror jeg det heter, fra Europris. Ja. Europris har 40% på, Ja, det må de bare ha. Ja. Jeg skal ikke kjøpe garn. Nei, bare det falt meg inn i. Jeg har ikke skokke heller. Ja, men dette her et ganske tjukk garn. Men det ble veldig fint, synes jeg. Babyteppe. Mm-hmm. Veldig annerledes effekt med to farger, da. Mm-hmm. Så hadde jeg tenkt jeg skulle ha rødt som hovedfarge, og så hadde jeg ikke kikket ikke så nøye på mønstret, hva jeg burde begynne med. Jeg tror det bra at du tok hvitt. Men jeg veldig glad at det ble sånn, for det ble kjempekult. Jeg tror det hadde blitt helt annerledes hvis du hadde tatt rødt som hovedfarge. Ja, men så du vet, av og til når man gjør feil, og så ser man at det blir fint, så strikker litt med det, så ser jeg. Så nå er jeg glad jeg gjorde det sånn. Ja, for jeg tror det hadde blitt veldig mørkt. Ja, men det her jo veldig sånn julaktig da. Ja. Så, dette her jo ikke veldig godt å strikke med, synes jeg sånn veldig tjukk garn, men det blir veldig kult, og det vokser fort hvis det var en greie, holdt jeg på å si. Men her det litt mer sånn snakk om lagergarn. Det jeg hadde tenkt å bruke det her til, det var jo tjukke våtter, og da trenger jeg egentlig mye hvitt, så nå bruker jeg det. Men da får jeg kjøpe nytt av det da. Ja, ja. Det er ikke alltid garnet blir til det han tenker. Nei da. Så, for jeg har ikke noe kjøpestopp jeg. Det har jeg aldri hatt. Kommer aldri til å ha det heller. Nei, det har Men jeg har altså ikke lov å kjøpe garn for å legge det i lagret.
Det ikke lov hjemme hos meg. Det gjør jeg. Men jeg driver med enda litt mer kort og kornet. Ja. Og det sånn, det sånn bagstrikk. Eller baggreie, fordi vi en kone, og nå det jo liten i forhold til hva han har vært. Han har vært dobbelt så stor nesten. Kone med hva? Med finhull. Finhull, ja. Mm. Hva kjøper du de kone da? Det på fabrikkutsalget? Ja. De kjøper på fabrikkutsalget. Ja. Jeg glemte å ta med mønstre, men dette her altså, jeg fikk en idé i høst om å hekle quarter corner av putemønstrene mine. Ja. Så dette her bjelleklangputa. Men som jeg hekler. Som teppe da? Som teppe i quarter corner filet. Andre dimensjoner. Ja, ja, det blir jo 140 cm. Ja, akkurat. Skal vi se, jeg må bare finne opp hva som ned og hva som opp. Og så må jeg ha nok garn her, så jeg ikke drar ut noe. Skal jeg hjelpe deg å holde noe? Jeg skal bare dra ut tråden litt, så jeg fikk litt mer tråd. Skal vi se. Her. Hvis vi holder det sånn, hvis du holder det litt ned sånn, så ser du at det bjelle. Her det hjertet rundt, og så det bjeller. Så her hekler jeg rett og slett bjelleklangputa, sånn teppe. Det blir 1,40 x 1,40, så det blir sånn litt slumre teppe. Jeg ville prøve med et ferdig design først, og så tenkte jeg at jeg skal lage et design som beregnet til å være teppe. Ja. Da lager jeg det, så det blir 20 cm, så det blir kanskje 1,30 x 1,60 eller noe sånt. Mm. Og da lager jeg det til finhull, vil jeg tro. Det har vært fint å lage det opp på noe som var lyst, da, så du får mønstret fram. Men så var det jo flere, var det jeg som sa det at ja, men hvis du hekler ut tynnere garn, så kan du jo faktisk hekle det som stueduk. Ja. Og det jo tanken jeg har også tenkt. Så det blir nok det. Jeg ble litt bekymret med tanke på duker, da datteren min ser ikke på, tror jeg. Vi gikk gjennom all julepynten, og så sa jeg nå, jeg har så mye, nå kan du ta med deg litt. Og la frem masse duker og litt gardiner, men særlig mye duker. Og hun sa, mamma, jeg bruker ikke duker. Så tenkte jeg bare, det gjør du ikke det. Det gjør ikke ungdommen da? Nei. Nei? Bruker vi bruker jo ikke gardiner, for det ikke lov å henge opp gardiner der jeg bor nå. Det er sånn, persienner. Men da bare tenkte jeg lameller. Lameller, ja. Men og jeg er jo glad, jeg er glad i både gardiner og duker, men det her var et sidespor igjen. Er du ferdig med det du holder på med? Nei. Nei da. Vi har en samstrikk med Kjerstin Hegdal, blant annet. Ja. Og jeg har et prosjekt, nå blir det litt rotet, jeg kanskje skulle ta til BB-tepp først. Nei, jeg tar Anne Kjerstin og begynte å snakke om det da. Jeg var på Husfliden i Molde i sommer, og der hang det en kofte som heter Drømmefanger, som du har strikket. Mm. Men du strikket med den som var mønster litt ned, ikke helt ned. Og så da jeg så mønster bare ned, ja. Men ja, det ensfarget midt på. Ja. Mm. Men så, jeg kan vise deg, jeg har bildet her et sted. Kanskje. Altså, jeg har... jeg tror jeg legger inn et bilde i videoen av den kofta, for jeg har et bilde av meg som har den på. jeg trodde jeg hadde det her, men vi har så mye greier fremme. Men det er altså... det er som sånn type drømmefanger... alle vet vel hva en drømmefanger er, så det er liksom det som en sånn fjær, liksom. Det her er ovenfra ned, i tjukkere garn enn det... Ja, strikkespill i... Jeg strikket i Varde fra Hillesvåg. Ja, Varde. Men var det det du gjorde da? Varde, ja. Det er Varde, pelser, og så er det en vidde. Fordi, ja. Vidde. Nei, Varde har jeg strikket i. Ja. Så mine er mørkere. Ja, men jeg strikket i akkurat de fargene som Anne Kjerstin hadde, som var i den jakka som hang der, og akkurat samme størrelse, fordi den satt helt som perfekt meg, og så håper jeg at vi har samme strikkefasthet. Nei, men jeg tror det her går bra. Så den her strikket jeg på en søndags ettermiddag dag, eller ja, i hvert fall. Men det er veldig mange farger, og det er litt vanskelig å se mønstret nå, det blir tydeligere når jeg får det ordentlig komme lenger. Og så i det mønstret så er det så mange variasjoner. Du kan strikke som genser, eller som jakke, du kan ha med sånn kant, eller sånn glidelås, eller knapper, eller... mønster sånn eller sånn, så det er egentlig fem eller seks mønster i samme, tror jeg. To farger, tre farger, ja, det er, fem farger. Ja, det har noen forskjellige varianter, så det mønstret koster litt mer enn de andre mønstrene den her, men det er mange mønster i ett.
Og jeg skal ha med knappestolpe, og så skal jeg... Og så har jeg samstrekkgruppe på den. Åh, oh, ja. På den drømmefanger, ja. Ja. Så når du har kjøpt mønstre og viser at du har betalt det, ja, så kan du spørre om du kan få lov å komme inn i den gruppa. Ja, men det sånn, nå strikker jeg på en måte, jeg skal ha akkurat sånn som hun gjorde. Så, ja, for der ligger det videoer på hvordan du gjør, monterer ja, og forskjellige ting. Så det er veldig greit å være med med den gruppa. Ja, det bare sende en forespørsel til gruppa. Ja, det skal jeg gjøre. Men dette her blir en veldig fin jakke, og egentlig burde jeg strikke på nå fra meg, for det litt sånn julaktig, det mye burgunder. Så blir det liksom hovedfargen nedover, men jeg skal ha mønster på hele. Mm. Og vi har en Facebook-gruppe for den samstrikken, og der kommer jeg til å legge ut etter hvert nå. Når jeg bare... Det som problemet nå, vet du, at det jo ikke, jeg ikke hjemme i dagslys, mer eller mindre, så jeg må huske å ta bilder på helg når det ordentlig, så, for at det blir finast bilder da. Ja. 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 Skal vi la det bli andre hver gang her? Ja, vi har jo gjort det hittil, så da får vi gjøre det. Ja, vi har ikke telt opp på forhånd, men... Nei, jeg har ikke telt opp. Det går nok bra. Det funker det. Skal vi se. Jeg hekler i Kashmira fra Alice. Det er reinull. Det er tyrkisk garn. Jeg hekler ikke, for jeg hakker. Jeg hakker et babydeppe. Ja, det er jo så fint. Det her hakker jeg. Du kommer med så mye spennende, Janne. Jeg sitter her og strikker det samme hele tiden. Kontakking. Det lages på mange, samme måte som kontstrikking, men her hakker jeg i stedet. Så jeg hakker en og en rute, for du ser her at nå har jeg begynt på en ny rad, og da skal jeg hakke den raden bortover. Og da lager jeg en og en rute ferdig. Hvis man kan hekle, så kan man hakke. Ja. Bare sånn at ikke folk tenker at det hørtes kjempevanskelig ut. Nei, nei, nei. Og hvis man kan hakke og hekle, så er det egentlig kont betyr at det blir liksom... Ruter. Ja. Mm-hmm. Det er heller ikke så vanskelig som nei, man skulle tro. Nei, det er veldig enkelt. Ja, ja det er veldig enkelt. denne her hakkes jo i grunnmasken da, ja. Til hakking. Så, ja, for det er mange typer også. Ja, ja, du kan hekle de samme maskene som du kan hakke. Ja, hakking utrolig... blir nesten så det ser vevd ut på noen måter. Ja, noen måter så kan du gjøre det. Mm-hmm. Mm-hmm. Så her er det... Så den driver jeg med. Det litt overskuddsgarn etter noen genser som jeg har igjen. Så tenkte jeg, da var det greit å bruke opp det. Vi driver med litt sånn lysregulering i dag. hvor var jeg? Jo, jeg holder også på med sokkestrikking. Fordi det snart jul. Og familien min er glad i sokker. Så jeg har... To par på pinnene, og det, jeg pleier egentlig å gjøre meg ferdig. Sokker sånn som jeg alltid gjør ferdig før jeg begynner på et nytt par. Grunnen til at jeg ikke hadde gjort ferdig det var for at det var en sånn mysteriestrikk, egentlig, så jeg fikk bare litt og litt av mønstret. Og det igjen Sofia Kammerborn. Og så var det mange varianter, og jeg valgte å strikke den uten flerfarger, så egentlig blir det som en basisokk. Men hennes basisokk er et basismønster jeg veldig glad i. Så den ikke så veldig mystisk, for å si sånn. Sånn ser den ut. Jeg strikker rødt til noen av husets gutter. Og det er rett og slett fabel som skifter farge selv, og så lysegrå fabel. Det går litt sent fordi fabel er litt tynt, men det er jo en fordel at noen av sokkerne kan være litt tynne da. Så det er sånn litt sånn pliktstrikking for jul, men det er jo julete farger. Kan jeg ta en til sokk bare? Fordi det som er gøy da, som ligger ved siden av, som jeg egentlig har lyst til å strikke på hele tiden, det er det nye mønstret hennes som heter Skogens Hjerte, som jeg teststrikket i blått. Og det var jo denne her fargen jeg så hun hadde egentlig. Jeg tenkte bare, åh, sånn må jeg strikke. Men så ville jeg, når jeg skulle teststrikke, ville jeg velge noen andre farger for å liksom få fram variasjonen. Og da med en gang jeg var ferdig med den sokk nummer to, som her da, kan jeg holde den opp for å sammenligne, så ville jeg ha disse julefargene, sånn som det her. Og hun har også strikket med perler, men det gidder jeg ikke på sokker. Jeg kunne kanskje gjort på noe annet, men jeg tror ikke jeg gidder det på sokk. Men dette er gøy da. Også, det er noe med det å strikke med julefarger, sånn rett fra jul. Mm. Dette er sisu. Og da tømte jeg utover all sisu-garnet mitt, eller alt sokkegarnet mitt, omtrent utover stua her. Tror du jeg hadde grønt? Nei. Så jeg måtte i butikken faktisk og kjøpe for å strikke sokker. Det er sjeldent jeg gjør, men disse her ble veldig fine. Minner man Telemark, og snø og granskog, og Tarjei Vese, og så videre. Det var sokkestrikken min, og jeg må nok strikke enda ett par, tror jeg, kanskje to,
för jag är helt klar. Du är helt i mål? Ja, men det är ju fort gjort då. Jag bara socker går fort. Ja, det är bara inte så gøy. Nej, jag driver och strikker lite på forskjellige ting för nu är jag väl egentligen färdig med allt det häckla ja. Så då beveger jag mig på strikkingen. Nu har jag fant fram tre garnnystör för jag skulle strikka Baker's Twine. Alltså de färgerna. Oj, det är häftigt. Ja. Och det blir alltså sockertøy. Ja, det blev det. Skikkelig sockertøyfarger. Och det är lite mer Baker's Twine. Jag tänkte jag skulle stricka lite av det vidare framöver och så har jag finnit fram jag ska skickligt sån gul och svart och så. Ja, av Baker's Twine. Så det är på gång. Jag driver packer till jag ska resa då. Så har jag strikkat lite granna på den här det här teppet som du liker så gott. Det har jag strikkat någon annan gång på. Ja, så fint. Lite granna. Ja. Men inte så väldigt mycket. Jag strikkat lite granna. Det är sån jag plötsligt bara tar fram och strikker på när jag ska slöva lite. Plötsligt. Sån plötslig slöving bara tar i taken och så strikker jag. Det är fint att variera lite med. Ja, jag har mycket att variera på. Ja. Jag måste variera, jag visst inte så blir det inte något. Kan vi se. Så har jag Och så driver jag strikke på lite flera av dessa här. Jag skriver mönstret på den patenta klava som jag kallat den. Den patenten som jag visste i förra episode. Oj, det är en tråd. Lite patt när du får det kan ske med patent, ikvant när det är lite löst. Ja, men det drar du bara tillbaka. Inte få dig glidlåsen. Så här är det ju här är ju starten på den patent. Så här har jag ska vi se 1 2 3 4 5 ja. Så här ska jag fälla en, nu ska jag fälla för jag börjar på den halsdelen. Mm. Så ska jag fälla där. Så det är ju den jag gör och där är det ett garn jag har färgat själv. Det är, vad ska vi se? Färggarn. Det ligger helt i bond tror jag. Där. Och väldigt fina färger då, liksom. Det är alltså baby brun. Merino. Brunrosa. Mm. Och så är det brun, det är uppräcksgarn. Den där, det är kidsilk. Mm. Och de strikker jag sammen. Da er det jo to tråder med kidsilk og en tråd med den. Mm. Så jeg har to av den her. Jeg hadde 200 gram. Mm. Så det er, ja, det er baby merino for å dra opp. Så det skal jeg strikke en til, for nå strikker jeg for å kontrollere mønstret. Og så vil jeg se om det blir mønster. Det har jeg ikke helt bestemt meg for enda. Om det blir mønster eller ikke. Det vil tiden vise. Ja. Skal jeg få vise frem nå? Kanskje jeg skal vise det jeg sitter med i fanget. Nei, jeg kanskje skal vente, jeg skal strikke ut omgangen. Jeg kan vise Synnøve, da hun var med her sist, hun, ja, da hadde jeg fått et gavekort av hun. Ja. Det til bursdag min på kaffebrenneriet, og så fikk jeg streng beskjed om å kjøpe noe som var sånn ego-greier, noe som jeg hadde skikkelig lyst på, og så skulle det være til meg. Nå er jo jeg sånn som strikker mye til meg selv, da, for så vidt, men jeg tenkte at da skal jeg kjøpe et garn som jeg har løst på, som jeg kanskje ikke hadde unna meg, liksom, ellers. Så da vil jeg prøve børsta ull fra så Jens Hoff, er vel liksom merket, det er fra de som hadde Knit Me før. Ja, ja. Vent litt om jeg har den banderolen her. Nei, den ligger en annen plass her. Børsta ull, ja. Så det ikke alpaka i det, altså? Nei, det børsta ull. Slapp helt av. Nei, det ikke alpaka. Fordi at det vanligvis det børsta alpaka, men ikke børsta ull. Nei, det børsta ull. Og det synes jeg var en spennende måte å gjøre det på. Det veldig mykt. Og så, tidligere har jeg begynt å legge opp til det her. Vær frisk, men rekte det opp faktisk. Det var en av de tingene jeg tok opp vekk da jeg hadde den på sommeren der. Det var fra Hillesvåg, da? Ja, og det var laget til Bergen Strikkfestival for 100 år siden omtrent. Men jeg har ikke fått strikket det ferdig. Og så da jeg var i butikken og kjøpte garn, så hadde jeg ikke bestemt meg for hva jeg skulle bruke det til. Så jeg fant mønstret etterpå, da hadde jeg kjøpt tre farger i stedet for to. Så jeg begynte da med den hvite. Strikket så mye jeg tenkte at det var omtrent nok. Fordi jeg kan ikke følge mønstret helt, fordi det med for tinne. Og så tok jeg inn dette, den lysebruna. Siden jeg hadde en farge for mye, og så tok jeg den mørkebrune, det stripete feltet. Og så bare stripet jeg inn i den lyse frø, gikk over til den mørke. Jeg synes det var en grei måte å gjøre på. Mm. Og nå driver jeg feller. Jeg har ikke fullt så mange masker som mønstret sier, men det er fordi at jeg så an garnmengden. Så når jeg skal bruke den her, da, så skal jeg liksom ha den foran. Og så kommer den hvite her, så kommer den mørkebrune der. Ser du på været? Ja, jeg ser på været. Jeg kikket ut på været. Ja. Jeg skal snart reise, så jeg håper at jeg skal kjappe meg litt. Ikke det blir for dårlig vær til jeg skal kjøre.
Men det tar bare litt lengre tid å komme hjem da. Ja. Men I hvert fall, vær frisk sjale, et veldig fint skjerf, mener jeg. Enkelt og fint mønster, og veldig deilig garn. Altså, jeg sa igjen, børsta ull. Litt ja. Sånn spennende, så Yvonne har strikket seg en hel kjole I det garnet. Det heller ikke det billigste garnet, men det veldig deilig, og for meg så var det supert å kjøpe for de pengene jeg har fått som gave. Ja. Jeg har jo, altså, jeg fikk også gavekort for en stund siden. Og så tenkte jeg, hva skal jeg bruke den til? Nå jeg stikker feil her, så kan vi ta den med en gang. Da tenkte jeg, hva skal vi bruke den her til? Jo, da skal du gjøre det. Fordi at det noen som har spurt om, de ønsker seg saueteppe I strikket utgave. Ja, akkurat. Det kunne jeg, nå har jeg saueteppe da, men skjønner tanken. Hva du har laget nå? Dette tror jeg ikke noen har sett. Og jo da, det har jeg sett. Nå må jeg se, jeg må sitte rett vei. For et dobbeltstrikk. Oi! Det I dobbeltstrikk. Herlighet, altså. Det strikkes I vams. Så artig! Og så det litt vanskelig å strikke med tre og fire farger I et dobbeltstrikk. Ja. Så det jeg har gjort, det at, at jeg har brodert beina, og ja. Skal brodere det som skal være svart og hvitt. Ja, smart. Mm. Men broderer du... Med korsting, slik at du ser det på ja. Begge deler. Det, ja. Det rett og slett bare vanlig korsting. Hvor fester du trådene da, liksom? Inni. Ja, før, mens du... Ja, fester den inni. Du bare syr deg bort til og fester den inni. Mm. Ikke noe problem. Så nå har jeg kommet opp til... nå jeg ferdig og skal begynne på øra. Ja. På seven. Så det den samme seven som jeg hekler. Du vet hva, det her noe av det... Det her var tøft, Janne. Ja, ja. Så tøffe farger også. Ja. Så her det grå. Men det går I kjøpt. Garn da, skjønner jeg. Fordi... Ja, det går veldig mye garn. Ja, så blir det billigste teppet da. Nei, det ikke det. Så nå har jeg, altså, nå har jeg jo den rød fargen, og så den grå fargen. Og den grå fargen skal jeg ha hele veien. Men jeg skal ikke ha, altså jeg skal ha den rundt hele. Mm. Så jeg har kjøpt opp det som de hadde av den innfarmingen. Ja, det lurt. Ja. For det har jeg, da har jeg det I sikkerhet. Ja. Så nå skal jeg bytte, og da, nå står jeg vel sånn til skille. Da. Hva skal jeg gjøre nå? Skal jeg strikke sauer videre? Eller skal jeg strikke noe annet? Eller skal jeg strikke hjerter? Eller hva skal jeg gjøre? Det har jeg ikke bestemt meg for enda. Men jeg har I hvert fall kjøpt garn, så nå skal jeg på en lysere grå og en lysere brun av de to. Mm. Så skal jeg ha neste. Og da blir det motsatt, så da blir det... Ja. Da blir det altså gråfarge I bunnen ja, på den siden, og så blir den på den andre men siden. Men se nå, her den fremsiden, og så se baksiden. Den blir jo motsatt, ikke sant? Ja. Bare så at folk skjønner hva dobbelt... For det dobbeltstrikk. Ja. Det har ikke jeg gjort, altså. Og så det mange som sier, ja, men dobbeltstrikk, det tar så lang tid, og det så vanskelig. Dobbeltstrikk ikke vanskelig. Dobbeltstrikk kan strikkes på 6 forskjellige måter. Mm-hmm. Mm. Det spørs bare hvordan, det vet jeg ikke, men jeg har bare prøvd meg frem. Ja. Og jeg finner ut at det spørs, du kan strikke når du holder trådene, så kan du holde rett tråd til høyre og vrangtråd til venstre. Og så kan du strikke med begge på fingeren. Du kan strikke med en av gangen og hente opp, og du kan strikke med en og kaste. Det tre måter, og så kan du ha vrangmaska på høyre sida og rettmaska på andre sida, og der kan du også gjøre det på tre måter. Det 6 måter å gjøre dette her. Jeg vet I hvert fall at Arne Carlos holdt på med noen video som viser det. Jeg vet ikke hvem av de teknikkene det var. Nei, det vet jeg ikke. Men, så det jeg foretrekker, det å ha begge trådene på fingeren, mm. og jeg har vrangmaska til venstre. Mm. Det den måten jeg liker det på. Så det 6 forskjellige måter å gjøre det på. Så, du har så masse spennende ting med deg, Janne. Ja, nå jeg litt sånn I det kreative hjørnet. Ja, det merker jeg, for du skrev at du begynte å føle deg frisk igjen, og tusen ideer. Nå ideene, men dette her jo stund siden jeg begynte på. Ja, jeg har sett og bildet, men på bildet så fikk jeg ikke inntrykk av så artig som det ble når jeg ser det her nå. Så dette her blir skikkelig tjukt og grovt. Ja, også så artig farger. Ja. Og vet du, vi har farger, vi har hatt en del brune sauer. Ja, og så det litt sånn, dette litt sånn sauer, så jeg skal ha hvit naturfarger, og jeg skal litt forskjellige farger. Jeg tror ikke jeg vil ha hjerte samme sauer. Nei, jeg tror bare jeg skal ha sauer, sånn. Ja, litt sånn, for det litt sånn stilisert, litt sånn farger. Så jeg har farger. Kjøpt til sauer nå, men nå har jeg kjøpt til halve teppet. Mm. Og har så det teppet kommer på over 4000 kroner. Ja, det kan jeg se for meg. For vams blir jo ikke så drygt, vet du. Ja. Så det blir dyrt teppe. Det blir et teppe som du men, skal ha. Men ja, jeg skal ha det på hytta. Ja. Gubben ønsker seg nytt teppe på hytta, så da får han det. Men hvor mye får du innenfor mange andre hobbyer for de pengene der da? Nei, ikke sant. Altså,
Det er jo sånn der. Så det er jo en, det er jo, den pinnen her er 1,20 lang. Mm. Så du ser jo at det er jo ja. 1,40-50, tenker jeg. Ja. Mm. Jeg har ikke målt. Ja. Men jeg tror det blir det. Og du kan jo også strikke da med tre farger, mm. hvis du er god på det. Ja. ikke så det kan du. så, men på en omgang her, nei, på tre omganger her, så må du jo faktisk strikke med fire farger. Så fordi at maskene er jo, du kommer opp I et problem, fordi at maskene er altså... Maskene er, strikka maskene bredere enn de høye. Ja. Så det jeg har gjort at jeg har tatt corner-to-corner ruta, og så strikker jeg to masker I bredden, og tre I høyden. Mm-hmm. For da blir den firkantet. Mm. Så det jeg har gjort. For det litt sånn firkantet basert på mønster. Ja, det basert på den corner-to-corner 7. Pixel, holdt jeg på å si. Pixel, ja. Mm. Så ja, så det på andre siden. Det var utrolig morsom. Ja, så det blir spennende. Det veldig spennende. Det litt sånn å holde tunga rett I munnen, men, men egentlig så synes jeg det helt greit, ja. Ja. Jeg synes det Jeg har tenkt på det når det gjelder, sånn som du synes at jeg strikker veldig mye riller nå, eller rettstrikk da, som du sier, og det blir litt kjedelig, synes du? Ja. Mange med deg. Det må skje noe. Men jeg synes det veldig deilig, for da liksom vet jeg hva jeg holder på med, men når jeg leser bøker, så klarer ikke jeg å lese bøker som for rett fram. Det blir for kjedelig for meg, da må jeg ha noe. Så det liksom hvor du henne I landskapet, liksom. Ja, det det jo det du går på, da. Mm-hmm. Nå kan jeg bare vise det her. Det jo, jeg satt på kaffebrenneriet uten strikketøy. Det ble bare sånn. Og da kjøpte jeg garn lama-ull fra Camarosa, som 100 meter på 50 gram, så det mye tjukkere. Og det lama, sorry. Har du merket noe? Nei, jeg har klødd litt I øya. Ja, sorry, det har jeg ikke tenkt på. Ja, jeg har klødd litt. Det var derfor jeg lurte I start, så ja, på hvorfor det var. Jeg tenkte at det ikke alpaka, men alpaka blir sammen. Men jeg har strikker altså da, jeg kan jo vise den da, skymningssjal av Sofia, I disse to fargene. Jeg skal legge det vekk. Og hvis noen lurer nå, hvorfor driver vi å snakke om det her, så det fordi du ikke tåler alpaka og lama. Men jeg skal ha en sånn rosa... Jeg tror melert. Det klovdyr. Åja. Jeg reagerer på regn ja. Nå. Ok. Det regnskinn på hytta, det reagerer på. Jeg har ikke strikketøy med regn... Nei. Så har jo barnebarnet til at ingen ønsket seg bukse. Ja. Og så begynte jeg å strikke på en blå en, og den ble for liten. Nå har jeg lagt opp til mer masker og strikke grå. Ja. Så nå bruker jeg restene av fotballteppet, blir bukse til ene barnebarn. Ja. Og det jo da Petter fra Rauba. Mm. Skal det gå ut? Nei, men det bare to farger. Den fargen her gått ut, tror jeg. Så det bare mørk og lys grå. Ja, men så for det var så de driver og selger ut så mye av det Petter-garnet. Men det jo maskinvaskbart og greit garn. Ja, det jo veldig godt garn å strikke. Ja, jeg har strikket med det. Jeg strikket en helt ensfarget jakke. Jeg har et sjal her, et henselhepp, som så mørk farge på kanten at jeg må liksom sitte... Nå begynner jeg å bli gammel, jeg må dagslys for å liksom føle at jeg vet hva jeg driver på med. Ja. Lyse pinner hjelper. Men se på det her, det blir jo kjempefint. Og det eneste jeg har igjen, se på den, den lille biten her, men det litt sånn tjukk, stor blonde. Og grunnen til at, jeg har ikke strikket så mye på det siden sist, men jeg har et tips når det gjelder, når du skal strikke en sånn blondeavslutning, ja. Så det lurt å ha en egen pinne på siden her, så slipper du å snu på alt dette her hver eneste gang, for det ganske mange snuinger. Det en egen pinne, det som dumt at den mørk, jeg burde ha hatt en lys, det skulle jeg finne, men den firkantet. Og den synes jeg så god. Har du prøvd firkantet, sånn kubiks? Ja. Jeg liker det. Så, ikke. Jeg liker det. Men det jeg ikke liker, det å strikke den, kanten her. Den saktegående, men blir fin da. Og så det så mørkt garn. Og som sagt, synet mitt, det blir ikke bedre. Nei, det gjør ikke det. Nei, nå snører det som bare pokker den igjen. Nei, nå tror jeg du... ja, ja. Det godt jeg har god tid igjen. Ja. Ellers da, så har jeg noen planer. Jeg kan bare vise. Jeg tror ikke jeg ferdig har... enda. Å nei, har du enda flere ting? Ja, jeg har enda flere ting på gang, ja. Kom igjen. Ja, fordi at jeg har jo strikket den der I halsen. Ja. Patenthalsen. Og da fant jeg ut at nå må du jo... Altså, det kunne jeg godt tenkt meg å strikke I genser. Så da la jeg opp til det. Ja. Så der har jeg strikket I genser I tofarget patent I overstykket. Og så strikker jeg nå ned på bolen. Det ligner litt på sånn petit nytt. Ja, det litt sånn petit nytt, ja. Ja. Men det ikke det. Jeg kunne ikke dyma. Nei. Ja. Så nå har jeg strikket ferdig det Men det mønstret som hun har, som sånn, det et gammelt dansk tradisjonsmønster. Ja, men dette her jo ikke noe hun har. Nei. For hun har jo, altså hvis du tenker på ankers, ja, så jo det rett og vrang. Det brandbordstrikk. Ja. Det her jo patent, tofarget patent. Ja.
Så det ganske stor forskjell på de. Ja. Men litt snarere så... for den som ikke skjønner forskjellen. Ja, ja, det... ja. Så den strikker jeg i Merci fra Filcolana. Veldig deilig garn. Ja, den veldig glatt. Mm. Og Kidsilk fra Vikinggarn, for det var de som hadde fargene som jeg synes var bra. Ja. Mm. Så, så den strikker jeg. Det strikker jeg på. Mm. Det også en sånn genser som må være med, men nå må jeg begynne på ærmene. Fordi at nå har jeg to nøster med Kidsilk. Jeg tror jeg har flere hjemme, så jeg må sjekke. Så den, og så... Da det jo bare en ting igjen, tror jeg. Det det jeg sitter og strikker på. Ja, sokker det, eller? Det sokker. Ja. Det Nordlys fra Viking. Det så jeg faktisk, ja. Nordlys fra Viking. Ja. For det det garnet hun, en barnbarn mitt, elsker over alt for jord. Det sånn entrådsgarn. Det sånn entrådsgarn, ja. Mm. Mm-hmm. Jeg liker ikke så godt å strikke med det, men det blir veldig fint. Og nå strikker jeg, jeg har jo to forskjellige nøster da. To forskjellige garn. Ja. Og da gidder jeg ikke å strikke fra ene sida og andre sida. Da strikker jeg heller to par samtidig. Ja. Så her to par. Mm. Ja, en, altså en fra første sokken i et par, og første sokken i et annet par. Ja. Så nå, og nå strikker jeg jo par. Ja, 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 så smart. Sokk nummer to i begge par. Så smart. Så dette her dette er bare et vanlig, helt vanlig sokkemønster som jeg har lært å strikke når jeg var lita. Kanskje en 6-7-8 år lærte jeg å strikke de sokkene, og de har jeg strikket hele tiden. Så det i størrelse 30, det var vi 35, tror jeg, 36. Det koselig å strikke ting man kan godt, ikke sant? Mm. Til og med for deg som kan så synes den så litt liten ut, men når jeg prøvde den på sokkeblokkeren, så var den riktig. Mm. Så det den størrelsen, ja. Mm. Mm-hmm. Så, det var så tynn, vet du, at det greit å, at det var akkurat. Ja. Så jeg har lagt opp litt. Tilpasset mottakeren. Ja, dette 56 masker. Mhm. Ja, det ikke så mye. Så pinne 2. Mm. Så jeg strikker jo ganske løst, så jeg strikker på pinne 2. Mm. Du, jeg hekker deg litt, jeg også. Du hekker deg litt? Jeg er imponert. Se på dette svære greiene her. Det krøller seg litt. Jeg vet ikke om det vises en gang, ja. Hjerter til å henge på et eller annet juletre, eller en busk, eller et eller annet. Det sto i et sånt julehefte jeg har. Jeg kan hekle hvis jeg vil. Så heklet jeg en del sånne i fjor og gå til datteren min, så nå må jeg hekle noe nye. Så der har du meg, der som jeg hekler nivået mitt. Ja. Det mer der, men det koselig det også. Mm-hmm. Men du må snart dra, men jeg setter på jeg har kjøpt meg svensk hefte. Det går an å kjøpe uten garn fra Järbo, som heter Segen. Betyr ikke det sagn. Det sånn eventyrinspirerte design. Og det jeg har lyst til å strikke herfra, det Wenche Roald faktisk. Og det en jakke som ser sånn ut. Den ligner faktisk litt på den i fargene da. På den strikker fra Anne Kjerstin. I fargene, ja, ikke ellers. Men den kan jeg godt hende jeg skal strikke. Så det i litt sånn Wenche Roald Anne Kjerstin samstrikk. Og Wenche Roald har også kommet med et sjalmønster. Det tror jeg første gangen hun har gitt ut sjalmønster. Og det heter Villblomst. Strikkes i tynn lammull. Eller et tynt garn. Og er sånn forskjellige strukturer som jeg synes så fint ut. Og så ser jeg, vet du, strikkelisa som har det her løvlig sjale. Du har gitt ut løvsprett-teppet. Ja, men det jo hos den siden da. Ja, jeg vet lenge siden. Og en av de første mønstrene jeg kjøpte, men det ser ikke sånn kjempelett ut, men det jo det løvet jeg kan. Så jeg burde strikke det teppet. Det skal du se kanskje blir. Ja. Kanskje. Mm-hmm. Vi får se. Men når vi snakker at vi nærmer oss jul, så har vi en ting som foregår rett før jul. Og det jo kakelina. Ja, hva det igjen? Kakelina, det jo en sånn varmtidsperiode der du, som kommer rett før jul, slik at du kan pusse vinduer. Ja. Og hjemme så fant jeg et hespe med det. Som heter kakelina. Som heter kakelina. Kakelina, for det på oppdalsdialekt. Det på oppdalsdialekt, det for ultrasene. Så den tenkte jeg skulle ta gi bort i denne episoden her. Så alle som kommenterer under, de med i trekningen om den her. Jeg holdt på nesten å begynne da jeg så det. Jeg synes det var kjempefint. Og sånn base er det. Det sokkegarn, så det superwash, ull og nylon. Brukes det mye. Ja, 400 meter. Kjempefint, altså. Mm-hmm. Ja. Det kjøpte jeg for noen år siden, men det ligger bare der. Ja. Nei, men da tenker jeg at da... Det var jo veldig snilt, da. Da kan snitt, da. Gi bort. Mm-hmm. Supert, du da så grei. Mm-hmm. Men... Jeg har vel ikke noe mer. Jeg har et teppe jeg ikke har strikket noe på, bare et sånn... Jeg har noen ting hjemme jeg ikke har strikket. Her, for eksempel. Det var jo kanskje feil vei, nei. Det var et babyteppe her, som jeg har vist før, som heter
babyteppet Langeland fra Kamerose, men jeg har ikke gjort så mye på det. Det begynte med den stripen, og da var det striper som var gøy. Striper tromfa det andre, for å si det sånn. Nei, jeg tror... Jeg har jo også noen dårlige samvittigheter som ligger der, som jeg skal ta fram etter hvert. Jeg har den her Kias bodgenseren min, fra Ylle Tyll. Den har jeg ikke gjort mer ved. Det tre trås fra regnet, den passer bra nå. Sånn det snør og det vinter og sånn. Ja, så nå skal jeg bakse meg hjem. Kjør forsiktig, håper at alle andre gjør det også, som du skal møte. Ja, jeg kjører sakte igjen når det sånt. Jeg ligger på en 60 kilometer i 80-zonen. Det ikke sånn som du hadde kjørt ambulanse? Nei, det her det har egentlig vært greier å kjøre snøskuter nå en bil. Ja, kanskje du skulle hatt en skuter til å ta spark. Jeg har en spark som står her. Ja, da. Det langt. Nei, men, vi... Dette her blir jo siste episode før jul, som vanlig episode, og jeg driver og lager noe sånn bonus, jeg vet ikke helt hvor mye det blir. Og du kanskje kan filme litt, men det, da får du se om det kommer. Ja. Men det kommer nok noe, og jeg tror kanskje det kommer noe ekstra greier hver søndag i advent, skal jeg klare å snekre sammen. Ja. Men jeg vet ikke helt hva det blir. Nei. Så takk for at du tar den lange turen, og at du har med så mye spennende herlighet. Jeg bøyer meg i støv, i hvert fall de her teknikkene og de ideene du har. Ja, nå er det sitter jeg med fort oppe i huet. Mine. Det ligger oppe i huet. Fort oppe i huet. Vær syk nå, vet du, at lade. Ja, det lade opp. Så nå er det boblere. Ja, men det bra. Og så tar du det med til Sørlandet og bobler videre. Poser meg litt videre. Ja. Nei, saueteppet blir ikke med dit, for det er for omfangsrik, for jeg skal ta toget. Og da kan jeg ikke ha med sånne typer til håndarbeid. Det kan jeg ikke. Det går ikke. Men det er fint å strikke på tog, da. Ja, da. Så jeg har nok å ha med. Ja, det ingen fare. Tviler jeg ikke på. Nei, men vi vil gjerne takke for at dere ser på. Vi synes det utrolig gøy. Og det med kommentarer igjen og igjen, den der giveawayen. Hvis du skriver en kommentar under, så trekker vi jo blant kommentarene. Og vi leser alt, og jeg kommenterer alt. Hvis jeg ikke... Det hender fremdeles at jeg får melding om en kommentar som glepper, som teknisk forsvinner. Ja, det med ingen, det er flere som får det. Og det er så synd, men jeg svarer på alt jeg kan. Og så... vi glad for alle de her tomlene og alt der, og vi har jo en Patreon. Jeg driver, jeg har lagt ut 21 bonuser nå til Patreon, eller bare, det synes jeg var forholdsvis bra. Og hvis du lurer på hva det er, så går du inn på Patreon og leser, og da går det an å støtte da, sånn med tre forskjellige beløp. Og da går det til Hansgarn, som er en kulturgård, som er et livsstilsprosjekt for min del, som jeg bruker mye penger på, og klarer å holde orden på. Men også har vi den her kaffekoppen da, som det går an, og støtte vars med $3, eller euro, eller hva det er. Ja. Men ellers er det her noe vi gjør gratis, så hadde vi ikke syntes at det var så gøy, så hadde, hadde vi ikke gjort, ikke gjort det. Men nei. Vi synes det er veldig moro, og vi har holdt på i 5 år, og det blir nok noen år til, tror jeg. Det vil jeg tro. Ja. Og hvis noen vil høre Meretes boktips, så kan dere gå på Merete-monologer, for vi har ikke tid til å snakke om bøker når vi skal snakke om håndarbeid. Nei, det blir bare ikke plass til håndarbeid. Kun håndarbeid. Ja. Og de her bonusene som jeg legger ut nå i desember. Men da tenker jeg tusen hjertelig takk for at dere ser på, og vi får jobbe litt videre, vi da. Det kommer, vi tenker kanskje en romjulsepisode. Ja, håper på det. Ja. Så må dere ha en god jul, i hvert fall. Og takk for at dere ser på, ja, og ha det bra. Ha det!